Ja, folkens. Jeg hadde en skrivelurstream, jeg vet ikke om noen var der. Men greia er at noen tegna en tiss, ettersett. Noen tegna det på en sånn tegneting. Og nå er jeg utestengt fra streaming på YouTube. Så streams blir ikke fremover. Jeg tror det kanskje er 90 dager til jeg kan streame igjen. Det er liksom det som vokste kanalen min, og det er liksom derfor jeg får abonnenter, men ja. På grunn av dette her så kommer nok kanalen min til å dø, jeg vet ikke. Ja, kanalen min kommer sikkert til å dø på grunn av det greiene her. Ja, men uansett, greit. Takk, jeg skulle bare si ifra. Ha det bra.